Hei, jeg heter Amir, og her mye promosjonsvideo. Her en trener min, Steffen. Han har jeg hatt siden jeg kom til Stabæk. Thomas, han har vært tidlig elev i NTGU og har en proffbakgrunn i Eliteserien. Mine verdier er vinnervilje og glede. Mitt kortsiktige mål er å spille på juniorlag til Stabæk. Drømmen min er å spille for en av de beste ligaene i verden. For å oppnå mine mål, så må jeg spise mye og få nok søvn, og ikke minst trene allsidig. Det som motiverer meg, spillerne jeg ser opp til.